Vi har fått en av fotograferne til å klatre litt høyere opp på tribunen og fått bilder fra hans telefon, og så har vi fått det er skåring, rett og slett. Jeg tror vi har med oss Kenneth som... Ja, da vi altså inne på mobiltelefonen fra Aspmyra, hvor Rosenborg har totalt dominert de siste minuttene. Og akkurat nå tok de altså ledelsen ved Tobias Børkeie på et nydelig skudd ned i hjørnet. Det er en helt forunderlig utvikling her etter at Glimt da startet bra. En stor mulighet ved Ulrik Saltnes, så har Rosenborg altså hatt tre enorme muligheter der. Først ved Markus Pedersen og Holse, så ved Viktor Jensen, og så får de altså belønning her ved Tobias Børkeie. En fantastisk utvikling av dette oppgjøret. Og som veldig flest har fått med nå, så er det totalt strømbrudd i produksjonsbussen vår her på Aspmyra. Derfor er det ingen normale TV-bilder ut her da. Det ligger utenfor alles herredømme, og det jobber selvfølgelig på spreng for å få til dette. Og da får vi nøye oss med den veldig hjemmesnekra varianten her altså, hvor dere får bildene fra et mobilkamera. De bildene ser ikke jeg, men jeg ser i hvert fall kampen. Og Rosenborg har sjokkert Aspmyra her. Ja, lovte jo Kjetil Rekdal at de skulle gå ut og være tøffe her. Rosenborg kunne ikke bare ligge bak og forsvare seg mot dette Glimt-laget, og har til 10 grader fått respons fra spillerne sine. Det ser meget farlig ut på kontring i Rosenborg. Og en skudd altså i undersiden av tverrliggeren fra Markus Henriksen da, og en flott avslutning fra Viktor Jensen. Her kommer de igjen når Noah Holm og Carlo Holse bryter på midtbanen. Der de kommer med mange steder, og de kommer med stor vilje, Rosenborg. Nå går dette angrepet litt i stå. Da overtar Saltnes og Glimt, og dette kan bli en stor mulighet for hjemmelag. Det er presist fra Saltnes mot Pellegrino. Og så har Kjell Knudsen opptatt av at det skulle være meget hyppige og sterke gjenvinning, Glimt. Har ikke vært det også, har vi sett flere av disse passingsfeilene faktisk fra hjemmelaget. Litt sånn enkle passingsfeil som vi ikke er vant til å se fra Bodø-Glimt. Det er noe tvil om at Rosenborg her har spilt på seg selvtillit. Våre Solbakken knallhardt til her nede, men det er Rosenborgs ball. Markus Henriksen litt... småirritert på Ola Solbakken.